helligste. It's interesting that Christians very rarely think about the Holy of Holies and its meaning. Det veldig rart å se og oppdage at mange kristne som ikke tenker over meningen med det aller helligste. And when Christians think about the Old Testament, they think only about the commandments of God. Og når de kristne tenker på det gamle testamentet, så tenker de stort sett bare på de 10 bud. In the introductory lecture, I spoke of the 2 dimensions or 2 levels of religion. Det vi har snakket om her nå, i det vi har vært igjennom, så har jeg snakket om 2 dimensjoner når det gjelder the moral and the mystical. Det moralske og mystisismen i det. Jewish religion that became the mother of Christianity also has moral and mystical dimension. Og den jødiske tro som vårt utspring har ifra, den kristne tro, har både også moralsk og mystisisme i seg. And we said that the mystical dimension has to do with the personal encounter with the divine, with God or the divine beings, the heavenly beings. Og mystisismens dimensjon, det dreier seg om å ha en personlig erfaring, opplevelse med nærværet til Gud, som i utgangspunktet uforklarlig. And I would even say that in Hebrew religion, the moral is subject to the mystical. Subject is under. Ja, og det som når det gjelder hebraisk tro, så altså moralen i denne troen, det underlagt egentlig det mystisisme. Because actually the tablets on which God wrote the 10 commandments, for du vet på disse tavlene som Gud skrev disse 10 bud, were put into the Ark of the Covenant that was put in the center of the Holy of Holies. De ble lagt i selve midten på arken, og som igjen ble plassert inn i det aller helligste. So in that I Tabernacle så ble disse budene. In that sense, the commandments of God were hidden within the presence of God. Så disse budene til Gud, de var jo da i utgangspunktet gjemt inne i det aller helligste. And in that sense, we are to be reminded that morality is good enough only when it's filled with the presence of God. Og da må vi forstå det sånn da at moral, det egentlig bra kun når Guds nærvær til stede. Morality is good only if it is practiced with the help of the living God. Og moral, det bra bare når det blir utøvd kun ved Guds hjelp. In the name of the living God. I hans navn. But when morality is stripped from this living presence, men når du tar moralen ut fra hans levende nærvær, it becomes a cross that is impossible to bear. Da blir det et kors som umulig å bære. Many of the modern Christians leave church. Det veldig mange i kristne sammenheng i dag som forlater sine trossamfunn. Exactly because of that. Nettopp på grunn av det. They understand Christianity and Christian faith through the lenses of morality. De forstår kristendom og den kristne tro nettopp gjennom linsa av moral. Without understanding that even in the Old Testament, when God was limited to his revelation to people, or to where the access to God was limited. Even in the Old Testament. Selv i det gamle testamentet. When the access to God was limited. Når tilgangen til Gud var begrenset. Even then, the morality was supposed to be practiced in the name of the presence. Selv da så var det hensikten at moralen skulle utøves når Guds nærvær var til stede. But I will say more about this later on. Now, yesterday, the last thing that I told you I går, det siste jeg fortalte dere, was that the tabernacle at tabernaklet was a representation and preservation of the Sinai event. Så var tabernaklet på en måte det som skulle representere, og det som bevarte det som skjedde ved Sinai. Den hendelsen som skjedde ved Sinai. Sinai is the place where the people of Israel meet with God. Sinai-fjellet, det var der Israels folk møtte Gud. They hear his mighty voice. De hører hans mektige stemme.
They see the cloud that is on top of the mountains. Og de ser on the top skyen of the som mountain. på toppen av fjellet. They see the fire that comes out of this dark cloud. Og de ser denne ilden som kommer ut av denne mørke skyen. And they see how their leader Moses climbs up the mountain and disappears in the cloud. Og de ser også sin leder Moses gå lenger opp og helt inn i denne skyen. So, just a small kind of thought that I want to include here. Bare en liten tanke som jeg ønsker å inkludere her. In some rabbinical writings, the rabbis remembered I noen rabbinske skrifter som disse rabbinerne husket på, that when God appeared on Sinai, når Gud viste seg ved Sinai, på Sinai, he spoke through audible voice that could be heard by all the people. han snakket da med en sånn røst som gjorde at alle kunne høre, And spoke the 10 commandments so all the people could hear them. og talte ut disse 10 budene, så hele folket kunne høre hva han sa. But interestingly enough, the rabbis remembered Men det som var interessant her, var at de rabbinerne, de husket that God spoke the 10 commandments in 70 languages. at Gud, han snakket disse 10 budene på 70 språk. Now, this is not written in the Bible, and I would not argue about it. Det står riktig nok ikke i Bibelen, og jeg skal ikke argumentere på det. But this might very well be the case. Men det kan helt ganske sikkert være sant. Because exactly this fact, if it was a fact at all, Jo, for da, nettopp da, hvis dette da en fakta, hvis det var fakta, would explain why the apostles on the day of the Pentecost ville forklart når apostlene på pinsefestens dag spoke in the languages of the people of the Jews that were born outside of Judea. som snakket det språk av de jødene som var født utenfor Israel. Yesterday, when I talked to you about God calling 70 elders from Israel, I går når vi snakket om at Gud, han kalte jo da at 70 eldre skulle være med opp på toppen av fjellet, eller opp til fjellet. and appearing to them halfway of the mountain, Og kan du si halvveis opp i fjellet, I told you that this number 70 corresponds with the Jewish idea som da dette tallet 70, det korresponderer med da den jødiske tanke som sier that there were 70 nations living on the earth. at det var på den tiden 70 nasjoner som befant seg på jorden. So I want to get into another way of explaining the tabernacle and the function of the Holy of Holies within it. Og jeg skal komme inn på en annen beskrivelse av tabernaklet og funksjonen av det aller helligste som var der. Yesterday I talked about the tabernacle as a replica of Sinai, of the Mount Sinai and the Mount Sinai event. I går så snakket jeg om tabernaklet som var en kopi av det som skjedde ved Sinai, at det skulle representere det som skjedde ved Sinai. But today I want to continue with the idea that the tabernacle and later on the temple Men nå skal jeg fortsette om dette med tabernaklet, og som senere ble tempelet, is a replica of the whole creation. Egentlig en kopi av hele skaperverket. And so this is very important for us to understand. Dette veldig viktig for oss å forstå. Because if we understand the tabernacle and the temple as a replica of the creation of God, Dersom vi forstår at tabernaklet og tempelet en kopi av Guds skaperverk, we are to understand that everything that happens within it og da må vi forstå det slik at alt som skjer der og i det, is in the name of all creation. I hele skapelsens navn. All right? Ikke sant? Now, let's go back to chapter 24 of Exodus. La oss gå tilbake til kapittel 24 i andre Mosebok. Remember that in the first movement, so to say, Moses sacrifices on an altar among the people of Israel. I de første sacrificing så offret Moses på to seal alteret the covenant. for å å forsegle pakten. Right. Så offret han på et alter. In the second movement, Moses brings 73 with him 74 people halfway to the mountain.
Men i den andre handlingen, altså vi husker da ved foten ved Sinai, først så var det et offer ved alteret, og i den andre delen så tok han med seg 74 eldre til midten av fjellet. And the 74 people meet the God of Israel, and there they eat and drink because he did not kill them. Og på det stedet der møter disse da Gud, og de spiser og drikker fordi Gud ikke var sinnet på dem. And then these people return, but Moses stays. Og så går disse da 74 ned igjen fra fjellet, men Moses blir igjen. And then Moses stays for 6 days in front of the cloud that stands on the top of the mountain. Og så blir Moses 6 dager utenfor skyen som var på toppen av fjellet. Verse 16. Det er vers 16. So 6 days Moses stands and waits until God calls him into the cloud. Så 6 dager står Moses og venter på utsiden av skyen helt til Gud kaller ham til å komme inn. And so Moses enters the cloud on the 7th day. Og på den 7. dag så går Moses inn i skyen. And then he spends 40 days and 40 nights in the dark cloud. Og der blir han i 40 dager og 40 netter i denne mørke skyen. Now, 6 days before entering the cloud and entering the cloud on the 7th day. 6 dager før han gikk inn i skyen, og den 7. dagen gikk han inn i skyen. Now, we can only speculate what happened in those 6 days of waiting. Vi kan jo bare spekulere på hva som skjedde de 6 dagene når han ventet. Because we don't have clear, how shall I say, clear words about, clear revelation about what happened with Moses. Vi har ikke noe som er skrevet ned, eller en klar åpenbaring på hva som skjedde de 6 dagene. But I like one speculation that I find very attractive. Men det er en spekulasjon som jeg kjenner meg veldig attraktert til. And according to that theory, according to that speculation, og ifølge den spekulasjonen og den teorien, in the 6 days of waiting, i de 6 dager som han ventet, Moses saw the 6 days of creation. Så Moses disse 6 dagene av selve skaperverket. The way we have it organized in the book of Genesis chapter 1. Slik som det er beskrevet i første Mosebok kapittel 1. So basically, in this first chapter of the Bible, så da i utgangspunktet, disse første kapitlene i Moseboken, we have the idea that God created the world in 6 days. Så står det skrevet at Gud skapte verden på 6 dager. And on the 7th day, he blessed the world. Og på den 7. dagen så velsignet han verden. In other words, it took 6 working days of God for God to complete it. Så det tok altså da for Gud 6 arbeidsdager å fullgjøre det. But the true completion of the world comes with the blessing of God that is done on the 7th day. Men den sanne fullførelsen og gjennomførelsen av skaperverket kom på den 7. dagen når han velsignet. And so we understand that the 7 days of creation, og vi forstår jo dit hen da at disse 7 dagene av skapelsen becomes the way God organizes life on earth through a 7 days week. Og det er slik da at Gud organiserer livet på jorden gjennom en 7 dagers uke. So basically, God's work becomes the cycle of the human activities and how things run in human life. Så det Guds arbeid som han gjorde, det er det som blir den daglige arbeidsrutinen og vår livsrytme på vårt liv her på jorden. And so later on in chapter 20 of Exodus, og videre da når vi leser i kapittel 20 i andre Mosebok, when God gives the commandments, når han kommer med disse 10 budene, he commands that the Hebrew people should observe the Sabbath. At kommer med et bud at du må holde sabbaten. And the reason is because God created the world in 6 days. Og grunnen til det er for at Gud skapte verden på 6 dager. But on the 7th day he rested. Men på den 7. dagen så hvilte han. So he commanded the Jews to do exactly what God did when he created the world. Han ga et bud til jødene da at de skulle gjøre akkurat på samme måte som Gud hadde gjort. To rest on the 7th day. Til å hvile på den 7. dagen. Think about this. God's rest was not complete inactivity. Og vit nå det da, at Guds hvile, det var ikke en fullstendig inaktivitet. It was actually a time for reflection. Det var faktisk en tid for refleksjon. Because Genesis 1 says God looked at everything he created
And he found it very good. For det står i kapittel 1 i første Mosebok at Gud så på det han hadde skapt, og han så at det var godt. According to that narrative, the Sabbath is a day of evaluation. Så ifølge han som har skrevet dette her, så den syvende dagen hvor du skal evaluere. So in that sense, God is showing to humans that unless they reflect at the end of what they have done, Gud sier da at dersom mennesket ikke reflekterer over det de har gjort, and unless they evaluate what they have done, og dersom de ikke evaluerer det de har gjort, the work is not completed. så ikke det som blitt gjort And fullstendig. One cannot enter into the happiness of one's own fruit, so to say. Og da kan man aldri komme inn i den glede av den frukt som man har skapt. So that's why in the law we have the sanctification of the seventh day. Og derfor har vi i loven en slags helliggjøring av den syvende dagen. And that should be a day of evaluation. Og det bør være og skal være en dag av evaluering. A day of reflection. En dag hvor du reflekterer. When the person stands before God and gives account to him or herself and God for what he or she has done through the week. Når det mennesket står innenfor Guds ansikt og gjør regnskap for både seg selv og sitt folk innenfor Gud for den uken som har vært. So I tend to believe that in the 6 days of waiting, Moses saw the 6 epochs or the 6 episodes of the creation. Så jeg tror at disse 6 dagene hvor Moses stod og ventet på utsiden av skyen, at det var de 6 dagene som han så de enkelte 6 episodene som Gud skapte verden. And on the 7th day he entered the cloud and there he started having even greater revelations. Og på den 7. dagen så gikk han da inn i skyen og fikk da enda større visjoner. All right? And so the first thing that he gets as a revelation is how to make the tabernacle, instructions about the making of the sanctuary. Og der inne i skyen så fikk han da retningslinje på hvordan han skulle lage dette tabernaklet. Now, let's begin with this. La oss begynne med det her. According to Genesis 1, ifølge første Mosebok kapittel 1, verse 1, vers 1, God created the world in the beginning. Så skapte Gud verden i begynnelsen. In the beginning. I begynnelsen. And after he created light into the darkness, og etter at han hadde skapt lys i mørket, and separated light and darkness, og så hadde han separert både lyset og mørket, he called this day 1. Så kaller han det for dag 1. He didn't call it the first day. Han kalte det ikke den første dagen. He called it day 1. Han kalte det dag 1. Which is kind of interesting. Som egentlig But veldig I don't have time to explain this. Jeg har ikke tid til å forklare det. Anyway, so when Moses is supposed to create the tabernacle, Uansett, altså, da Moses skulle lage tabernaklet, when all of the instructions are already given, når alle disse retningslinjene, instruksjonene blitt gitt, when the blueprint is downloaded, so to say, du kan se da kopien har blitt lastet ned, og han har fått hele tegningen. We have a clear instruction given to Moses. Så har vi en ganske tydelig instruksjon som gitt til Moses. Chapter 40 of Exodus, kapittel 40 i 2. Mosebok, verse 1, vers 1 and 2 actually. Og 2. You want me to read it? Yes, you can read it. Så talte Herren til Moses og sa: På den første dagen i den første måneden skal du sette opp tabernaklet til åpenbaringsteltet. That was 1 and 2. Yes. So basically, in this text, we understand that Moses is supposed to start building the tabernacle. Her forstår vi at Moses han skal sette i gang å bygge tabernaklet. On the first day of the first month of the year. På den første dagen i den første måneden av året. In other words, med andre ord, in day 1. På dag 1. So now this is Exodus 40. Det da 2. Mosebok kapittel 40, vers 1. So the first day of the first month. Den første dagen i den første måneden. This already suggests that
Moses is to build the tabernacle the way God built his own creation. Og det jo da en tanke her som sier at dette måten tabernaklet skal bygges på, slik som Gud skapte verden. And you know, it's interesting that there are many texts in the Bible Det interessant, vi har mange tekster I Bibelen that suggest that the world that God has created is like a house. At det som Gud har skapt, det som et hus. For example, yesterday I think I quoted Psalm 140. I går så tror jeg siterte fra Salme 104. Let's go to this text. La oss gå til Salme 104. It is a psalm that is dedicated to the creation of the world. Det en salme som dedikert hele skapelsen av verden. And just for you to know, for your own record, Psalm 104 is the second creation story, or let's say the creation story that is being told for a second time. Salme 104 på en måte historie nummer 2 om skaperverket. Kan du skaffe noe vann? And so the psalm starts with the words, bless the Lord, O my soul. Salme 104 Lord God, you're too great. You're dressed up with glory. I'm Majesty. With majesty, yes. Lov Herren min I'm sjel. reading in Bulgarian, so I'm translating. Lov Herren min sjel, Herre min Gud. Du overmåte stor. Du kledd I herlighet og majestet. Verse 2 says, You are dressed with light as if with a garment. Det står videre, du kledd I herlighet og majestet. Du brer lys om deg, vers 2, som en kappe. Remember, the first thing that God creates is light. Legg merke til at det første Gud skaper lys. Let there be light. La det bli lys. And then the second part of verse 2 says, and you stretch the heavens as if it is a curtain, as a veil. Og videre så står det, og du spenner himmelene ut som en teltduk, eller som et forheng. According to Genesis story, the creation story, the second thing that God creates is something that is called firmament. Ja, og det videre I første Mosebok kapittel 1, I skaperverket, det neste som Gud skaper, denne hvelvingen. And the firmament is actually something like a curtain of water that separates the water from below, the waters below, which is the sea, from the waters above. Og denne hvelvingen, det det som separerer vannet som under, og det vannet som over. So basically, in the beginning, there is only water, right? Så I begynnelsen, så alt bare vann. Let's open this text because we don't have this picture in our heads, and it's really very abstract when I speak about it. Vi har jo ikke denne teksten I våre husk, slik at det kan kanskje være vanskelig å danne seg noen bilder. Men la oss gå til denne teksten som I første Mosebok kapittel 1. Of chapter 1 of Genesis. Da leser vi fra vers 6 I første Mosebok kapittel 1. Så sa Gud, det skal bli en hvelving midt I vannene, og den skal skille vann fra vann. Yes, so let there be a firmament in the midst of the waters. La det komme en hvelving midt mellom vannene. And let it divide the waters from the waters. Og la den dele vannet fra vannet. So basically, it is like this. Da det slik det In the beginning we have only water. I begynnelsen så har vi bare vann. Imagine a cosmic womb that is full of water. Forestill deg en kosmisk livmor som full av vann. This is in this womb that God has created from the beginning. Life has to conceive. Ja, og dette har Gud skapt da fra begynnelsen, og det ut ifra dette vannet som liv skal fødes. And then God sees this water. Så ser Gud dette vannet. And he says, I should do something that divides the waters. Jeg må gjøre noe som kan dele disse vannene. And then he does something that he calls firmament. Og da gjør han noe som heter for hvelving. That actually
separates the waters that stay down, called the sea. Og det separerer da det vannet som under, som I dag kalles for havet, From waters that are above. fra vann som over. Above. Altså over. Now, well, the ancient people knew that there is rain that comes down. Urfolket, de forstår jo at det var regn som kom ned. So in their primitive mind, they thought, since there is water coming from above, there should be some water above. Og da I deres primitive tanker så forstod de det dit, siden regnet kom ovenfra, så måtte det være noe vann der oppe. So they realized, or that's how they imagined it. Det, altså på denne måten så forestilte de seg dette her. That when God spoke this firmament, når Gud talte ut denne hvelvingen, this firmament divided, brought some waters up. Og denne hvelvingen den tok med seg masse vann opp. And this is where the rain comes from. Og det der regnet kommer fra. And the rest of the waters stayed underneath, and they're called the sea. Og vannet, resten av vannet, det ble da her, som I dag kalles hav. Now let's go back to Psalm 104. La oss gå tilbake til Salme 104. Can you jump from verse to verse? Følger du å hoppe fra vers til vers her? Is that all right? Det ok? Can you follow? Følger du med? Psalm 104. Salme 104. Read verse 5 through 7, please. Da skal jeg lese fra vers 5 og ut vers 7. Han som tuftet jorden på dens grunnvoller, så den aldri I evighet skulle rokkes. Med dypet dekket du den som med en kappe. Vannene sto over fjellene. For din trussel flyktet de. Ved røsten av din torden styrtet de av sted. So in this picture, we have the creation of the firmament. Og I dette bildet her så har vi skapelsen av hvelvingen. And basically verse 7 says that God rebukes the water. Og her står det I utgangspunktet at Gud han refser And vannet. from the voice of God, For Guds røst. some of the waters were lifted beyond or above the mountains. Og at noe av vannet ble løftet langt over fjellene. And the others stayed down. Og det resten So God created the sea ble her. and the upper waters where rain comes from. Og så han skapte altså da havet, og dette vannet som da var oppe, som, hvor regnet kommer fra. That's why the firmament divided the lower world. Det var derfor denne hvelvingen da separerte den nedre verden. Which is, the lower world is earth and sea. Den nedre verden jorden og havet. From the upper world. Fra den øvre verden. In which God placed his throne. Hvor Gud hadde satt sin trone. And the upper world is not only God's dwelling place, but the dwelling place of the angels. Og denne øvre verden, det ikke bare Guds oppholdssted, men også englenes. Right? But again, it's because of this firmament på grunn av denne hvelvingen that we have a division of lower and upper world. Det årsaken til at vi har en nedre verden og en øvre verden. Yesterday I told you that according to that psalm, the world that God created is like a two-story house. Og ja da, de fortalte jo det at når Gud skapte denne verden, så det som et toetasjes hus. And you see, this has been voiced. Og dette blitt talt in verse 3 of the same psalm. I vers 3 I samme salme. Basically, the upper world is God's chamber. Altså, denne øvre verden, det kamrene til Gud. Right? Many houses, even today, many houses will have the dining room on the first floor. I mange hus så det mange som har spisestuen I første etasje. And the bedroom on the second floor. Og så har de soverommene I andre etasje. Or in the ancient days, they would have the animals on the first floor. Eller fra gammelt av så hadde de dyrene I første etasje. And the humans on the upper floor. Og så bodde menneskene I andre etasje. So that's how the ancient people imagined the creation of God. Og det var slik at folk fra helt gammelt av kunne forestille seg dette her. The earth and the sea are the lower floor.
Jorden og havet den nedre and they're the home etasjen. of humans and animals. Og det hjemmet til mennesker og dyr. And the upper floor, Og den øvre etasjen, the higher world, if you will, den høyere verden, is God's and the angels. Guds og englenes. So I should paint the earth floating like a disc on these waters. Og jeg tegner da på en måte jorden som en flytende skive oppe på vannene. Right? This is very important. Dette viktig. It's very important. Veldig, veldig viktig. Because this is how the ancient people imagined the world. Det var slik folk fra gammelt av forestilte seg verden. Again, yesterday I told you, the Bible presents a revelation of one God and one world. I går så husker dere at vi fortalte at Bibelen den presenterer og representerer en Gud og en verden. Two dimensions in this one world, but one world. Altså allikevel to dimensjoner, men kun en verden. And the only thing that divides those two dimensions is the firmament. Og det eneste som skiller disse to verdenene hvelvingen. The firmament is made out of water. Og denne hvelvingen gjort og laget Now, av vann. when I explain this picture, I usually tell this. This is very important. Og når jeg da forklarer dette bildet her, så bruker jeg å si det og forklare det på denne måten. Now, Dette viktig. one of the things you have to remember is that God literally hung the sun, the moon and the stars on the firmament. Og bokstavelig talt så satte Gud både solen og månen I denne hvelvingen, på denne hvelvingen. It's written in the Bible. Det står skrevet I Bibelen. And because the firmament has a kind of a, how shall I say that, spherical shape. Altså, og denne hvelvingen den har en slags sfærisk That explains why the sun. form. That explains why the sun comes here in the east in the morning. Det det som forklarer at solen kommer herfra I øst. It travels its way up in the midday. Den stiger opp til middag. And then it comes back to the west, comes down to the west. Og så kommer den ned I vest. Then it moves on the other side of the firmament. Så beveger den seg på den andre siden av hvelvingen. It moves through the whole night. Så beveger den seg gjennom hele natten. And it comes back. Så kommer den tilbake in the morning. På morgenen. So you have to understand that the firmament is a very important concept for the ancient people. Du må forstå det at denne hvelvingen det et veldig viktig konsept for disse gamle menneskene. Because that is the root of the sun that first shines to humans. For dette liksom ruta til sola som skinner på menneskene. But then it shines to the angels. Men så skinner det også til englene. It's a mythological understanding of the world, but that's what people had and that's what they believed. Det på en måte en mytologisk forståelse av dette hele skaperverket som veldig mange mennesker har forholdt seg til I mange, mange år. Now, why am I talking so much about the firmament? Så hvorfor I alle dager nå prater jeg så veldig mye om denne hvelvingen? Because according to Psalm 104, for I Salme 104, the firmament, which in Hebrew is called rakia, som altså denne hvelvingen som på hebraisk kalles for rakia, very often is translated heavens or sky in our languages. Som ofte blir da oversatt til himmel eller himmel. We have only one word. Yes, that is a problem. I know that. It's a problem in many languages. Ja, det nettopp det som også litt problematisk med forskjellige språk, at noen språk har kun ett ord for en flerbetydning av et ord, mens grunntekst og grunnspråk har en tydeligere beskrivelse av det. I'll tell you why it can be called heaven. Why do we have the right to call it heaven? Jeg kan fortelle dere hvorfor det har den retten til å bli kalt for himmelen. The Jews believed that the heaven is like an onion. It has many layers. Jødene tror at himmelen som en løk, altså den har flere lag. Some Jews believed in seven-layered heaven. Mange jøder som tror at himmelen har 7 lag. Others believed in 10-layered heaven. Og noen som tror at den har 10 lag. So the firmament is always in any system. I hvilket som helst system is always the first layer. Så hvelvingen, kan du si da, det første laget. And in this first layer you have all the natural substances being stored there.
Og alt av det naturlige ressurser, det på en måte lagret der i det første laget. For example, when God appears to Job at the end of the book, for eksempel i Jobbs bok, på slutten av Jobbs bok, hvor Gud da viser seg for Jobb, he says, "Do you know where I store the lightning bolts? så spør da Gud Jobb, vet du hvor jeg lagrer lynet hen? Do you know where I store the ice Vet du hvor jeg lagrer isen hen? and the frost?" Og frosten? In other words, he asked him, "Have you ever been to the firmament? Har du noen gang vært oppe i Do you velvingen? know how I've organized the natural powers there? Har du noen idé om hvordan jeg har organisert disse naturlige kreftene? And do you know how I decide when to send you rain or when to send you thunderbolts?" Og vet du hvordan jeg organiserer dette her? At når det skal komme regn, og når det skal komme lyn? Now this is the most primitive level of heaven. Dette i utgangspunktet det mest primitive første laget i himmelen. And this heaven has to do very much with our earth. Og denne himmelen har veldig mye med vår jord å gjøre. Because from here, God sends all of his gifts like rain and snow and frost and so forth. For fra dette laget så det herfra Gud sender alle sine gaver som regn, frost og så videre. But once you pass it, then you can enter the angelic realm. Men når du and go higher and higher. Bakenfor det, da begynner du å bevege deg inn i engleverden. Until you reach God. Helt til du når Gud. And the mountain on which God dwells. Og på det fjellet som Gud er. Alright, but why so much talk about the firmament? Men hvorfor i alle dager snakker jeg så mye om denne? Because it is the firmament that divides the higher world from the lower world. Fordi det velvingen, denne velvingen som deler den øvre verden fra den nedre verden. In Psalm 104 verse 2, Salme 104 vers 2, it says that God stretches the heavens, and that is the firmament, at han strekker himmelen as a curtain. Som en kappe, eller som et forheng. So this is a curtain. Dette her et forheng, en gardin om du vil, et tekke. Now remember that many of the ancient people were nomads. Ja, og mange mennesker fra helt gammelt av, de var nomader. They were travelers. De var reisende. In the beginning of time, they had to travel long distances to find a fertile land. Og i begynnelsen av all tid, så måtte de reise lange avstander for å finne fruktbar jord. So before they settled, they were tent dwellers. They dwelled in tents. Så før de eventuelt slo seg helt ned, så bodde de i telt. And basically tents are made by pieces of cloth that looks like curtains. Og disse teltene, det var jo satt sammen av forskjellige tøystykker som så ut som et stort tøystykke. Their walls inside that separated one piece of the tent from another piece was a curtain actually. Og dette var store telt. Og inni teltet så var det også tøystykker som skilte vegger og rom, inndelt i rom. They also used curtains instead of doors. De brukte disse tøystykkene som dører. So basically in the mind of these ancient people, God divided the upper from the lower world with a curtain. Så i disse menneskenes tankegang så skilte også Gud da den øvre verden og den nedre verden med et sånt slags type tøystykke, eller en kappe som det står oversatt i vår bibel. Now let's go back to the tabernacle. La oss gå tilbake til tabernaklet. But now, first of all, remember this. The world has three levels. Verden har tre nivåer. The highest level is the angelic world. Det høyeste nivået englenivået. This is the house of God where the divine beings are. Og det disse guddommelige skapningene forholder seg og holder seg også Gud. Then the next layer is the earth. Og det neste nivået, laget, det jorden. We can call it the middle layer. Og vi kan kalle det for det midterste laget. And then the lower layer would be the sea. Og det laget som under jorden, det da havet. And very often the sea is called the abyss. Og i mange tilfeller så blir havet kalt for det abyssen. The abyss is actually bottomless sea, bottomless water. Ja, dyp, altså et bunnløst hav. Right?
God and angels, humans and animals, Gud og engler, mennesker og dyr, fish and demons. fisk og demoner. Alright? So, I will take this away, this picture. Skal bare rydde litt på tavla. And then, Og så try to paint you the tabernacle. skal jeg forsøke å tegne tabernaklet. Outer court, Den ytre forgården, this is where the altar of sacrifice was placed. her var alteret til offringer plassert. The inner court, or what we call holy place, Stedet innenfor forgården blir kalt for det hellige. it had several holy objects. Den hadde flere hellige gjenstander. One was a golden prayer altar. Det ene var et gyllent bønnealter. Then, okay, this is east. Dette her er øst. The tabernacle faced the rising of the sun. For tabernaklet, det hadde sitt ansikt Let there be light. mot Okay, oss. so the light was coming from here. So if this is the east, Dette er øst, then this should be the north, så blir da dette nord, and this should be the south. og dette blir syd. So on the south, På det sydsiden, you will have 7 candle lampstand, der har du diadoraen, som er den syvarmede lysestaken. and on the north side, Og på den nordlige delen av det we hellige, have a table that is called table of the bread of the presence. og der hadde vi det bordet som kalles for skuebørdsbordet. So on this golden table, På dette gyllene bordet, there were always 12 loaves of bread that represented the 12 tribes. og der var alltid 12 stykker med brød som skulle representere de 12 stammene. And they were sitting there for a whole week. Og de satt der for en hel uke. And at the end of the week, the bread was eaten by the priests Og på slutten av uka så ble dette brødet spist av prestene. in the holy place. På det hellige stedet. Remember the table that the 74 elders had at the halfway of the mountain? Husker dere det bordet som disse 74 eldste hadde på halvveien opp til fjellet? While the people were sitting at the footstool of the mountain? Der når folket satt ved foten av fjellet. Yesterday I gave you a look from the side, Da i går så ga jeg deg et blikk fra siden, or the tabernacle. eller det But now tabernaklet. this is look from above. Men nå ser vi det So fra, this is the footstool of Sinai, ja, nå ser vi det ovenfra, og dette er da where the foten av fjellet, people are assembled, hvor folk er samlet, where they can offer sacrifices hvor de kan ofre. and look at the face of God from afar. Og de kan da se opp til Guds ansikt fra en avstand. There's a first curtain. Men så kommer da den første It forhenget, divides the outer court from the inner court, or the holy place. som deler da yttergården, forgården her, inn til den indre gården, det som kalles for det hellige stedet. Right. So remember, the writer of Hebrews, in chapter 9 of the letter, talks about the first and then the second curtain. Og han som skrev Hebreerbrevet i kapittel 9, så snakker han om også den første og den andre delen av dette tabernaklet. Here in the holy place, Her på det hellige stedet, only priests could enter. bare prester kunne gå dit. And now they were doing 3 things. De gjorde 3 ting der. Basically, first they were keeping the lights of the candlestick going De 24/7. sørget for at lysestaken brant 24 timer i døgnet. They were pouring oil into the oil holders on top of every light. På hver av disse armene så var det en beholder som de fylte med olje konstant for at det skulle holde lys. Now they were constantly bringing living burning coals on the altar of prayer.
Og på bønnealteret så var det alltid påfyll med glødende kull. And every now and then they would throw incense into it, so this incense would create a cloud. Og noen ganger så kastet de røkelse på disse kullene, slik at denne røkelsen dannet en liten sky. And they were doing this while they were praying. Og de gjorde dette mens de ba. They were praying for the blessings of God upon Israel. De ba om Guds velsignelser over Israel. They were praying with certain petitions for the people, or in certain historical situations when the kings required prayer, for example. De ba om ting som de hadde fått direktiv om, eller om alt mulig ting som måtte komme, så ba de. And then at the end of the week, they will be here standing and consuming the bread of the presence. Og på slutten av uka så sto de framfor skuebrødsbordene og spiste de brødstykkene, eller de brødene som lå der, de 12 brødene. But there was yet another curtain. Men bakenfor der så var det igjen en gardin, et forheng, that divided the holy place from the most holy place. Som delte det hellige stedet fra det aller helligste stedet. And the most holy place is called the Holy of Holies. Og det aller helligste blir jo da kalt for det aller helligste. Now, in the most holy place, I det mest helligste, eller det aller helligste, there was the Ark of the Covenant. Der var paktens ark, with the two cherubim on top of it. med disse to kjerubene på toppen av det. And now, according to the telling of Hebrews 9. Og ifølge fortellingen og historien som står I Hebreerbrevet kapittel 9, there was also a golden censer inside of it. This is a thing that burns, the high priest can burn incense in. Og ved siden av der så var det også en beholder som også kunne da, hvor røkelse ble, altså det var noe som svaiet, der var det røkelse, slik at det kom ut en sky, da, en liten røyksky. Do you have the exact word of the censer? Because I'm going to be using it. Okay, let's kind of a container. Yeah, let's see how it's been translated in Norwegian. This is an important detail. Vi kaller det for en beholder. Let's go to Hebrew chapter 9. Kan se på, for å få det korrekte ordet, så kan vi gå til Hebreerbrevet kapittel 9. Han vil gjerne ha denne ordet. Kapittel 9. I Hebreerbrevet, vers the beginning of verse 4. Begynnelsen av vers 4, det inneholdt et røkelsesalter av gull og paktens ark som var kledd på alle sider med gull. The writer says, and behind it's an altar of incense. That's what it's very badly worded here. That's what it says here. No. The altar of incense is right here, in front of the curtain. But the golden censer, according to the telling here, we don't have it in Exodus, is placed in the It's like a jar. Yes. Yeah. It's in English it's called censer. Yeah. It's a little dish with metal chains that the priest can swing en beholder, en liten and make a cloud. Skål som hadde lenker som svaiet fram og tilbake, og oppi der så var det røkelse for at denne skyen skulle komme da, eller denne lille røykskyen. Det var jo røkelse som kom. Forstod dere det? Ja. This is called, the writer of the Hebrews calls this curtain right here the first curtain. Ja. Hebreerbrevet beskriver her at dette var den første forhenget. And this veil here, this curtain here, the second curtain. Og det neste ble kalt for den andre forhenget. Now remember, he talks about the tabernacle. Husk nå på at han snakker om tabernaklet. The first temple of God, so to say, the first sanctuary of God. Den første helligdommen til Gud som ble bygd. Later on, when Solomon built the temple, når så senere Gud eller Salomon bygde selve tempelet, this curtain here was a solid wall. Så da ble dette første teppet her, det ble til en solid vegg. You had stairs leading to it because it was on a higher platform. For du hadde da trapper opp til det, for det var på en høyere plattform. You had two pillars here built by Solomon. Og her hadde du to pilarer som Salomon bygde. There was something new. Som var noe nytt.
Jachin and Boaz. Ja, These were the names of the two pillars. Disse navnene på pilarene her, det var Jachin og Boaz. Yes, so in the temple you don't have two curtains, you have only one curtain. Så i selve tempelet så har du ikke to tepper eller forheng, men du har one veil. Ett forheng. So this veil Dette forhenget representerer the cosmic firmament. Den kosmiske hvelvingen. It is the firmament that divides the upper world from the lower world. Og det den hvelvingen som da deler den øvre verden fra den nedre verden. Remember Psalm 104 verse 2? Du husker jo da Salme 104 vers 2. God stretches the heavens. Gud strekker himmelene. The firmament is called heaven. Denne hvelvingen blir kalt for himmelen. Genesis 1. I kapittel 1. Stretch the heavens, stretch the firmament as a curtain. Han da strekker denne hvelvingen, denne himmelen, som et forheng. So once he stretched this curtain, this watery curtain, the creation of God, the heaven and earth are now separated. Og når han da drar ut denne, og drar helt ut dette forhenget som av vann, right? så deler han da himmelen ifra jorden. So basically, what is the tabernacle representing? Så I utgangspunktet da, hva det da dette tabernaklet representerer? The Holy of Holies represents heaven. Det aller helligste representerer himmelen. The highest world. Den høyeste øvre verden. The holy place represents the earth. Og det hellige stedet representerer jorden. And the outer court og forgården represents the sea. Representerer havet. This is the three-dimensional world. Dette den tredimensjonelle verden. So denne verden som I 3 dimensjoner. Now, everything that is done in the tabernacle, later on in the temple, was done in the name of the whole creation. Og det som foregikk her I tabernaklet, senere også I tempelet, det skjedde in the name of all creation. Ja, det var det som skjedde I skapelsens navn. Now remember this. Nå husk på det her. That whatever Adam did, hva enn Adam gjorde, he did it in the name of all creation. Så gjorde han det I skapelsens navn. For example, chapter 8 of Romans, kapittel 8 I Romerbrevet, is saying that because of Adam, it's indirectly spoken there, but because of the one who subjected the creation to vanity, altså, det står det indirekte her at den som da gjorde at verden kom under forgjengelighet, the whole creation now suffers in pain. Så lider da hele verden I smerte. Now this would be good if we find it. Everybody, of course. Verse 20. Romans 8 verse 20. Romerbrevet 8 vers 20. Actually, can you start reading with from verse 19? This is important. Så skal vi make connection with something I said. Så skal vi lese da fra vers 19. For skapningens inderlige lengsel venter og stunder etter åpenbaringen av Guds barn. For skapningen ble underlagt forgjengelighet, ikke frivillig, men på grunn av ham som la den under forgjengelighet, men med håp. Let's read until verse 22 actually. For skapningen selv skal bli fritt ut fra forgjengelighetens trelldom og ført inn I herlighetens frihet, den som tilhører Guds barn. So basically this is a text that tells us that the whole creation was made subject to death because of Adam. Ja, det som det beskrives her jo at på grunn av Adam så ble hele jorden da på en måte kom inn I død. Det ble død. He disobeyed and the whole creation died. Han var ulydig og hele skapelsen og skaperverket døde. So basically that shows us that Adam was the high priest of all creation. Og det sier jo da at Adam, han var øverste prest for alt som var skapt. So in the very same way, Christ will redeem creation.
Og på samme the whole måte creation. så vil Kristus forløse og gjendrive hele skaperverket. But before that happens, Men før det skjer, God wants to create something that looks like I would call it divine theater. men før det skjer, så vil Gud komme og skape noe som jeg kaller for et guddommelig teater. It's a theatrical play. Det er et teatralsk stykke That would point towards the future redemption. Som skal peke mot en fremtidig frelse og forløsning. So basically, all the sacrifices here and this whole liturgy Og alle disse offringene som er her, og hele denne liturgien som foregår her, were basically pointing towards the future. Var i utgangspunktet pekte mot det som skal komme. But again, in the mind of the scriptwriter of God, Men i sinnet til de som skrev dette her, all this playing here, alt dette spillet som foregikk her, is to show us that what humans do for themselves, they do it for the whole cosmos, for the whole creation. At det mennesket gjør for seg selv, det gjør de for hele skapningen. Right? So, in the Hebrew sacrificial system, I det hebraiske offersystemet, what was done here and here and here, det som ble gjort på alle disse tre stedene, was in the name of the whole creation. var i navnet av skaperverket. Now again, heaven, Se igjen, himmelen, earth, jorden and the sea. og havet. So these three dimensions, Disse tre dimensjonene, they're always mentioned when the creation of God is addressed. det er det snakkes om når Guds skaperverk, når det er snakk om Guds Let me give you an skaperverk. example. La meg gi deg et eksempel. For examples. Ja, eller skal jeg gi deg noen And actually, eksempler? I'll read one verse and then we will have a small break. Vi skal lese et vers, og så skal vi ha en kort pause. Okay. Revelation chapter 5. Johannes åpenbaring, kapittel 5. Verse 11 and through 13. Vers 11 til 13. Og jeg så, og jeg hørte røsten av mange engler rundt tronen, livsvesenene og de eldste, og tallet på dem var 10.000 ganger 10.000 og 1.000 ganger 1.000. Og de sa med høy røst, verdig er lammet som ble slaktet til å få makt og rikdom og visdom og styrke og ære og pris og velsignelse. 11, 12, 13. Yes, And 13. Og hver skapning som er i himmelen og på jorden og under jorden, og de som er i havet og alt det som er i dem, hørte jeg si, velsignelsen og æren og prisen og makten tilhører ham som sitter på tronen og lammet i all evighet. This is the chapter in which John sees the enthronization of the King of all creation. Og du kan si, her det hvor Johannes ser når Jesus kommer inn i hele dette skaperverket. Jesus is like a king who receives all the power and all the authority of everything that God has created. Og Jesus da kongen som får all og har all autoritet over alt det Gud har skapt. And here we have all beings that recognize the authority and the worthiness of Jesus. Og her har vi da alle skapninger som gjenkjenner og anerkjenner Jesus som konge. And it says very clearly, all beings in heaven, on earth and in the sea. Og det sier veldig klart at det alle skapninger som i himmelen, på jorden og i havet. So this is the totality of God's world, So heaven and earth. Altså himmel og jord, det som det totale som Gud har skapt. The upper and the lower world. Det øvre og den nedre verden. And I would like to remind you that in chapter 20 of Exodus, Og jeg vil bare minne dere på at kapittel 20 i 2. when Mosebok, God said that the Hebrew people should never make an image and worship it,
hvor Gud sier at de skal aldri skape seg et gudebilde og tilbe det. He said, don't make any image of anything that is up in the heaven, down on the earth, or under the earth. Lag dere ikke noe bilde som hverken finnes i himmelen, på jorden eller under jorden. And again in Philippians 2, Og i Filippebrevet 2, Paul is saying that God lifted up Jesus, så står det at, så sier Paulus at Gud løftet opp Jesus, and he gave him a name above all names, hvor han ga da et navn som var so over that alle navn. all the beings in heaven, Så alle skapninger on earth, i himmelen, på and jorden under the earth, og under jorden, in the sea, i havet, would bow their knee and acknowledge Jesus as Lord. ville bøye sine knær og tilkjenne Jesus som So konge again, og this herre. triple dimension is there. Så det er en tredimensjonal, ja, det er tredimensjonalt. And det vi ser again, her. it is the veil or the curtain that separates the holy of the most holy place, the Holy of Holies, from the holy place that displays this cosmical firmament. Altså, dette forhenget, det skal da representere denne hvelvingen som er skillet mellom det himmelske og det som er her på jorden. That reminds us that the world looks like a temple, Som skal også minne oss på at verden ser ut som et tempel, and that the temple is a replica of all creation. og at tempelet er en kopi av alt det skapte.